Walk.
Yeah.
Nå blir det Steinar Aven Rock. Autotrator!
Demons now. Our impulse
Tusen takk. Gi en ekstra shout-out til trommisen vår, Terje, som har hatt covid denne veka. Å spille death metal etter covid, det står respekt av. Big up! Pest! Kjør orm! You're like the flash.
Skål, folkens. Skål. Hang him. Come on. Hang him. Hang him!
Rising, we light the flame and set the free.